Jag har en bil till här då. Nej, Marius, nej. Nej. Kan du se det eller? Ja, Rotti. Oj. Är det som Jon fick sig tid att läsa? I'm in love with the tilly upplösning. Jag kämpar lite här. I space sakta dik. Som det jag säger OK. Ja, det är säkert bättre. Kul blir när du inte är där. Mm. You know it, bro. I salte. Det är en kar här, hvis noen vil ha. Kjem. Du hadde ikke fått sagt det ferdig en gang, for jeg sa det. Ja, han ligger her. Insert. Ja, jeg har det 6 ganger, altså. Jeg prøver meg. Ta droppen. Hvor er han igjen, da? Den er 40. Ja. Jag flashade det där så här. Ja. I'm in love with the Coco Puffs. Eat the popo? Eat the Coco? The Caca. Eat the Cac. Umpa i Sokokava här. Ja, jag tänker inte. UMP. Nöcka. UNIP. Fick du hon? Ja, det är jag. Så får vi vara säkert fint att det ballman är stöd. Just shot him ace. Och så blir han överraskad att någon är på droppen. Sån här. Hä? Det fina är att droppen var långt. I'm in love with the Coco Puffs. Oh! Mm. Jeg tenker en AR, gjør jeg. AR? Øg. AR, øg. Og Gilly, og full level 3. Nice. Ja. Og stein her. Hvem sa det at du fyrer av noe enn jeg? Jeg gjetter at det var Jon Eilif. Ja, det var crappy litt, ass. Mm. Trekk tilbake alt du sa. Hva du fant, jo? M4. M4 eller M24? M4. Ja. Har du M24, eller? Nei. Jeg tenkte siden du sa det var kar her, at... Nei, jeg var litt... Se, det ligger kikk på det her. Is it that? Nei. Jeg trenger faktisk extended light. Jeg stemmer jo aldri først. Ligger extended light til A her, hvis du trenger. Nei, jeg trenger scope til at... Oi. Hvorfor... Legger vel to igjen her?
Varför du plockar upp henne? Så det är bra att någon finner ett skåp. Så är det väl... Ja, hålo på ett hörs. Vad är det? Tre gånger. Vanligt. Grovt på... Mm? Tre gånger på umpen och kanske lite grovt. Nej, han brukar sex gånger på vektorn, så... Satan, den är det. Det ligger så tynt av nu. Vi ger lite salve. Vad står det i scenen med S här? 8 gånger skåp. What the fuck? Jag har 6 gånger liksom allt här. Någon som vill ha en DP så ligger det här. You wanna DP it? Hva som er luta, hva som ikke er luta her nå? Alt er luta. Du dro av gårde, det her. Pay the price, bra. Nei, men sånn her, du tar ikke. Ja, men sånn seriøst, alt er luta. Nei, det var ikke. Lies. Fjern, lies. Jeg trenger 7-6 ammo. Jeg har fatt faktisk vært i trynet. Og jeg trenger, nei, unnskyld, jeg trenger 5-6 ammo, jeg trenger helt enkelt. Med ballepengene uten denne uken. Ja, det er jævlig dårlig med 5-5. Ja, 5-5 jeg begynner. Jeg har sikkert tatt med meg alt som jeg begynner der, så jeg... Level 3 vest på meg. 510 kule nå. I don't need. Nei, jeg kødda bare, jeg har ikke det. Jeg har... Lite. Du plockar upp mig. Okej. Okay. Det så föregår egentligen. Varför skjuter vi på varandra? Kim är lite triggered. Yeah. Triggered. Is a trigger. Vad ska du på så här till för? En is a triggered. Här ligger 7-6. Jeg legger en pen. Her ligger det kar. Har du kar der? Det ligger en kar her, ja. Can I have? Ja. Har du siktet? Nei, jeg siktet 4 ganger. Nei, jeg har 6 ganger da, Vestis. Jeg har 3 ganger du kunne få det, bare derfor jeg spurt. Nå er det ingen bil. Jeg vet ikke om det er om. Blast your face. Blast your face, kjører bil, akkurat. Jeg er ikke faen, det spiller helt dårlig, ass. Jeg trenger en toer-sack, hvis du finner det. Highly appreciated. Hadde du en 6 ganger til gode, Kim? Eller, ja. Jon din? Jeg har 6 ganger. Vil du ha 4 ganger da, Jon? Så jeg tar 6 ganger. Ja, det kan vi godt. Her. Nå, når jeg har 4 ganger, kan jeg få den karen jeg fann hvis da? Neida. That's not how any of this works. Hvorfor springer du crouch, Kim? Det beste måten at du, springer crouch, det er hvis våpen er bort, og du ikke har tatt det bort, da har du crouch-runnet det. Bilangen sitter på blå insert. Ja, men jeg ser våpen uansett, for jeg har silencer. Daven! Det verste er at jeg visste ikke at du var så nært. Fy faen. Her blir vi blind, røy, røy. Trenger du stokk, Jan? Nei. Du har vært på begge? Ja. Trenger fortsatt et... Vi blir å spreng inn i fanget på noen snart. Nei, jeg har også kålet at det finner masse sikter.
Det er red dot oppe på her. Red dot eller 4 ganger. Si unnskyld for at du nettopp sprang inn i huset mitt. Bil? Helvete. På tur mot hit. Nei, jo halvveis. Tagga. Tagga. Faen, du ikke. Nokka. Nokka. De er med på kompanen på andre siden av veien. Men det var noen i kompanen, dere så det? Ja, det var det. Ja, det var det, så vi. Noen som gikk inn i bilen nå igjen. Har rørt på seg. Kanskje de ikke var i bilen. Å, oh, fitta, det var det. En til bil! Nei, det var meg. Blast. Fortsett å skyte, hvis dere ser dem. Ja, ja. Ja, skyt litt. Jeg ser en. Hvor? De springer ut på baksida her. På baksida, på kortsida av det røde. Nei, han er fortsatt inni, mett inni det røde. I første etasjen. Det er bilen brein. Ja. Ja, ok. Der er det huset, ja. Sprang ut på venstre sida, tror jeg. Åh! Oh, folk bort! Det er en etasje, S. Såg han. Vi må ha blitt oss på. Han har ondt, han. Han har jævlig ondt. Åh! Oh, folk i det to etasjer skjult seg. Hvilken etasje? Ja. Jeg vet ikke. Bare skjøt. Men det er folk utenfor gjæret her borte. Der borte, på blå. Nå stikker han andre også. Han andre stikker også. På grønn. Ja, det var ikke blind, ikke? Ja. Ja, grønn. Sorry. Det lille... Dette grønne markeret var igjen. Han der... Pass på det røde huset der. Han er og sprenger rundt i første etasjen. Og de er inne i det lille murhuset, det lille grå murhuset der. Det er røde, eller er det... Noen er inne på baksiden av det lille grå. De prater i ringen. Ser han på ene? Død. Jeg drepte han. Finish han. Og bak blåhuset. Han er bak muren på venstre siden, det lille gråe. Den lille halvmuren der. Helt ut mot veien, eller? Ja. 18 lyktestolpen er borte. Takka. Dø. Nice. Det er flere der på. Ja, det er en inne i huset. Det er ikke et team, det var to forskjellige team, eller? Ja. Ok, ja. Vi bor med deg nå, faktisk, og ikke hvor er den. Inni det lille røde huset her, så er det en. Vi har gått forbi han. Ja, det lille røde, som er rett til dere nå. Men det store røde. Store røde. Store røde, hørte jeg ingen inn i. Ja, det var noe en som sprang der. Ja, han ender skjøtt her på. Lyktestolpen, nå er det ingen. Nei, han døde ut på veien der. Har du flash eller noe? Du har total ammonion. Ja. Du kan droppe meg et par kuler. 5-6 kuler. Sånn, det ligger her borte. Takk. Nei, det er inn. Ikke opp andre etasjen ennå. Så det er fortsatt i andre etasjen, er du sikker? Andre etasjen. Hva er du sånn? Kanskje nede? Jeg er nede. Her ligger det jo et lik. Hvor mange kills har dere nå? Sjekk hvor mange kills du har. Nei, null. Null. Jeg har ingen. Jon har to. Jeg har to. Ja.
Her ligger det noen crate med masse meds, 8 ganger sikte. First aids. Ja, jeg trenger booster, ja. Ja, det er det ikke her. Ok. 5-5 ammo. Jeg tror 5-5, jeg tror. 8 ganger en beta. Jesus Christ, alle skal du samtidig. Mm. Det er bra. Nå så tror jeg ingen first aid kits. Jeg har plenty. Tenk booster, men ikke ennå. Hvor er du? Her, kom og grei. Alle. Nei, Ingen som skulle ha 8 ganger. Nei, 6. Han får noe av meg. Nice. Jeg kan ta et kit til Balla hvis du hadde 2 års. Et kit, ja. Ja. Dere får 2 års vil. Ja, ok. Skal vi ta oss over veien til de guru som er? Bra jobba forresten. Vi ble vel ingen av oss truffet en gang? Nei. Jeg ble truffet en gang. Ja. Ok. Det var ikke fullt så bra. Ja, det var faktisk. Det var... Busa gikk over litt da. De som har et scope sikrer nedover mot... Jasna, ja. Fian buske. Busken her. You gonna bush it? I'm gonna bush it, yeah. Jeg blir ikke bush. What? Bushmaster. Det er vel et våpen, ikke? Hm? Bushmaster er vel et våpen, tror jeg. Ok. Jeg har glad, ja. Jeg har vært usikker. Vagina. It's your meter, your feter. Faen, var det lite for noe? Var det kua di? Hva mor det? Funny enough, she sounds like your mother when I take her in the asshole. Skudd rett nord. Om hvert fall. Over innsjøen. Over vannet. Her har det vært noen. Ja, tror jeg. Jeg ser hvor kul den treffer, men jeg kan ikke se folk. Å, her ser den. Jeg ser to på gamle luten jeg var på. Gamle. Den luten her var på denne 265. Ok. Og de er på steinene, rett over vannet. Takk jeg en. Hedda han inne. Han er på buska der. Jeg ser hvor skudet faller, men jeg ser ikke det. Ja, han gikk i cover når jeg traff han. Så det er en rett litt til venstre for han. Nå har droppen småka, ikke sant? Er det der var folk? Ja. Så var det folk i brua der, eller blir det? Det var lenger opp, så hørte det ut som han skjøt på meg. Ja, de blir skutt bakfra nå. Mm, jeg tror det er de som vi hørte først. Ja, jeg ser dem. 265 oppe på gule kompanen der. Mm. Er det ikke politikken? Kill steal! Han var borte bak... ja, ser jeg. Vi må inn i overbrua. Oh. De er rett over brua her, på venstre side av veien. Spring mot brua. Ja. Nei, det er en springer mot brua. Mot oss? Nei, ikke mot oss. Ja, mot, særligvis mot oss. På en slutt vattnet. Enda kveldstid. En bil. Bil, ja. Compound 355, gul. Der er det en inn i huset. To inn i huset. Det er en dårlig posisjon på den. Er det noen under brua, tror jeg? En får pushe mot oss, under brua. Under brua? Ja, han er lavt under brua. Jeg så han gikk ned, så han begynner å nærme seg.
fort. Okay. Jeg skjer den. Nord. Hvor? Nord. 2,5 er det. Det er skutt på. Han er tagget to ganger der. Jeg springer over veien her. Klokka en. Bra. Han er litt sånn. Men dem under brua, pass på dem. Ja. Jeg kommer over. Blir beskutt hardt. Vi er alt for mange bakom med tre her nå. Ja, det er en mur langt bort. Jeg springer dit. Pass på andre siden. Ja, muren er ikke innenfor. Jeg trekker meg over veien. Jeg går på stein som han baller jeg på. Trekk seg unna treet, så stikk alle fra treet. I røyken er borte. I røyken, 2,45. Jeg baller går over nå. Det er høyre fra jeg baller. Langs elva. Pass på. Jeg går opp på en side. Kjenn. Å, vi blir skutt på. Ifra da jeg treffer. Han til høyre jeg treffer. Det var masse utgrense. Oi, ikke god. Sorry. Vi er i gulhuset. Det var der oppe der å skytte på oss. Vi har kjempevinken på oss. Tagget igjen. 2,35, der var det en smoke i sted. Ja. Kim, du må med det. Jeg gjør det, hold på nå. Jeg måtte ikke stille meg i skuddet av. Hæ? Hvorfor ikke? Jeg skulle sett dem her oppe. Gjørhuset er blokkert for meg nå, så jeg ser ikke det. Han piker i det. Han sprang over til venstre vinduet. Ute! Bak... Her er det fett mye, 5-5. Hvor? Sorry, han får bilen. De tar bilen. Ja, men vi bare da bruker den tiden til å bare komme oss litt unna vi også, for vi kan ikke stå her. Å, fint det. Jeg krosser. Pass på gulhuset nå, Jon. Opp til høyre. Ja, der må jeg hoppe i bil. Ja, ok. Da vil jeg hoppe i bilen. Ok, greit. Har vi det fang som var langs åpne? Å, jeg blir skutt på. Vent litt. Fra venstre. Ja, det er langs steinen der. Ser den. Bomma. Traff jeg igjen. Hvor er det også rett? Det er smoken, jeg. 2,75. På venstre veien, 2,50. De setter midt i smoken. På venstre siden av smoken, nå. Kommer ikke kompan. Langs veien, 2,50. Klokka en. Bra. Inne på kompan, langs veien. Tidligere han. Hæ? Nord, 10. Sett. Jeg er langt, Jon. Bak! Bak en huset. En bak steien. Fanger bak steien. To stykk bak tre, nord 5. Jeg vil ikke siste booster nå. Kom hit, så får du flere. En 290, 300. Drept han, Jon. Drept han. Åh! Stein, 340. Ser han. Det er folk bak oss inne også. Hva heter det? Bak oss. Det er full krig her, jeg skjønner. Nokka han. Stein bak treet. Ser du han inne, Jon? Nei. Jeg tror vi er engaged på forskjellige kanter nå, så vi må bare fortsette med det og få plukke ut folk. Han bak tre er død. Nice. Nå er han på stein, Kim.
Han piker på høyre siden der nå. Hvilken stein, Jon? 340, helt der borte i utkanten av sirkelen på andre siden. Han piker, piker! Hysj, hysj, hysj! Veldig stille nå. Bra. Jeg tror det er noen som smyg. Kan dere se mot tårnet vårt? Er det noen som sneker rundt her? Det er en nabolus av det, takkvel. En kloss, bare en kloss, en kloss. I vinduet her. Jeg vet det. Han er bak mast og 345, Kim. Ja, det er en tellet med stein der, nok av. To bak mast og 345 nå. Nei. Der springer han inne. Hvilken retning? Der er sent. Stein, tre... Smoke, ikke sant? Ja. Smoke der, smoke der, smoke der. Det er en bak han. Rett bak han. Kim, Kim, vi må springe. Inn. Ja. Inn. Pass på ballet, ikke... Gå på kompen til dem. Ja. Det er en hus der. Hæ? Er det? Ja, det er det. Det er en hus der, ja. I hvert fall er kanskje to. Nede, det rappet, ja. Nå er det rappet, ja. Nå er det ned i vinduet. Hvordan vindu? Jeg har to ned. Det er et vindu på nordsida, tror jeg. Oppe i andre? Ja. Lukka igjen. Veldig bra. Sånn. Død. Da er det en igjen. En person igjen. Jeg må ha ny hjelm. Ja. Ikke... Her, heil hjelm. Nice. Masse booster da. Hæ? Er det clear oppe ballet? Ja. Okay. Jeg tror han er mot nord. Ja, han er nord 15-ish. For det var to opp med masta der. Tenker vi tre eller? Stein eller tre eller snake. Ta dere bare og se. Han må sneke i gresset en plass. Nei, det må løpe inn, det må løpe inn. Er det noen som har fått så dårlig grafikk at de kan... Her er en. Han ligger her i graset. Rett fremme meg nå, 35. Såg han her. Jeg ser ikke om jeg såg han her. Nei. Han må lese hjel. Her er han! Tre i livet. Jeg kjørte over en av dere. Kanskje du døde? Men det var jo etter tida var gått ut. Ja, det var sånn. Det var så jævlig.